Mitt navn er Gustav Alsvik, kommer fra Vik, spiller midtstopper. Målet for sesongen er å spille alt og skåre masse mål. Jeg håper mitt, jeg kom i fjor sommer, er å forbedre den fjerdeplassen. Gull hadde jo vært optimalt. Alle har jo en drøm å komme seg til utlandet en gang. Fremtidig målet kommer ut, og så må jeg gjøre jobben her i godset og hjelpe dem til å oppnå det målet vi har i lag. Det er ikke noe jeg tenker på. Det er, nå er det godset som er fokus, og jeg nyter meg her. Ja, det har mange rare eller løgne personligheter. Flamur er en klovn. Jeg er en klovn. Jeg har fått litt kovnestempel siden jeg er fra Vik og har litt løgen dialekt. Jeg har fått litt tyn, men det er mange morsomme spillere og et godt miljø. Her i godset er det mer styre kampene, og spesielt på hjemmebane. Og stå høyere på banen og spille mer fotball på en måte. Og spille hans bakken, og det var en utvikling for meg, og det er der jeg visste jeg kom til å måtte ta stig for å spille meg inn på godset og utvikle meg som fotballspiller. Nei, det må vel bli må vel si seriemesteren i fjor da, Molde, og jeg skårer hat-trick på HV. Det må vel drømme scenariet.